en fyr som kan hjelpe til. Ikke begynne med meninger og sånt er ikke helt min stil. Og vær litt grei, ikke begynne meg. Jeg vet ikke hva jeg vil. Spør en først, og så spør en til. Jeg vil ikke vite hva jeg vil. Har du jobb og tilby med lønn og ting? Ikke begynne meg. Kommer du med opplegg og barn og ring? Vær litt grei, ikke begynne meg. Jeg vet ikke hva jeg vil. Spør en først, og så spør en til. Jeg vil ikke vite hva jeg vil. Ikke begynne meg, og vær så vennlig, ikke begynne meg.